Hva er det som motiverer dere til å reise flere mil hver søndag og I tillegg andre ukedager for å gå I kirka? Nei, det noe. Når vi har bosatt oss her, vi har bosatt oss, så må vi noe. Må vi noe så langt av det nå? Det noe, Ja, hvor langt det egentlig? Det fire mil. Hver vei. Det tar nesten en time å reise så langt det en vei. Ja, og den tre kvarter sånn, cirka. Og det jo... Men det klart at han... Vi greier oss ut uten fellesskapet med familien, så da må man jo møtes. Og det klart at med menighet som dekker et så stort område, så blir det jo en del som nødt til å reise langt for å få til det. Det, hva som motiverer meg, det først og fremst Jesus, som den store motivasjonen. Men jeg tror fellesskapet, familiefellesskapet I menigheten som vi går I, den største grunnen som motiverer oss til å fore. Vi har en ganske lang vei, men det betyr så lite. I sammenhengen det. Så det bare en berikelse de milene vi kjører for å komme I fellesskapet I kirka. Men hvordan havnet dere her ute? Jeg havnet her for at han Gjermund hadde odel på gården og han skulle ta over her så var det helt naturlig for meg å være Den plassen her ute på Aglen og Fotrøya. Og naturen, den helt fantastisk. Det jo en veldig bekreftelse på skaperverket, synes jeg. Det å få gå ut I naturen og bo ut I naturen, det hjelper meg til å se hvor stor Gud som skaper det mangfoldet. Den gir meg ro. Det ganske stilt her ute på Aglen. Og det helt fantastisk. Det her jeg hører hjem. Thank you.
bygda. Det jo mine 15 første år. Og en god opplevelse med naturen. Så flyttet jeg til Verdalen og Bokketun, ikke der et år. Og etterpå så flyttet jeg til Trondheim i 2 år. Og det var en fin opplevelse å bo midt i byen. Men jeg kjente at jeg lengta litt mer landlige plasser, der jeg får mye mer ro da. Mm. Du har fortalt at det viktig for deg og Hjelmen å oppleve den hellige ånds ledelse i hverdagen. Hva du mener med det? Det jo fantastisk å oppleve å bli ledet i den hellige ånd. Hvis jeg ikke blir ledet i den hellige ånd, så har jeg ikke noe å leve av her. Det kjenner jeg. Det veldig spennende å se helt konkret at man blir ledet til folk, man blir mynt om folk man skal be for, mynt om bibelvers. Så at det er bestandig noe nytt den hele ånden kommer med. Og jeg ber hver dag om at nå må du hele ånden vise meg hva du vil jeg skal gjøre for noe for dagen her. Og du led meg inn i dagen. Hva med ungene? Du synes ikke om det er kjedelig å gå i kirka? Nei, det tvert om. De føler seg veldig beriket å ha vært med i fellesskapet. Nå har vi veldig mange unger i menigheten. Det er mange barnefamilier. Så det er et rikt fellesskap blant ungene. Så har vi en søndagsskole på Frikirka, som heter Fekkengangen. Der har vi opp til 15-18 unger noen gang. Fra 3 år og så opp til 10 år. Da. Og da er det ikke noe bønn. Ungene vil få på gudstjenest og søndagsskole hver eneste søndag, så frem til jeg det. Og de nekter å være hjemme. Så det er de som pusher på for å kjøre til kirka ofte. Mm. Er det ungene som har lært deg å være søndagsskolelærer? Nei, jeg var litt søndagsskolelærer før ungene begynte på søndagsskolen. Men de har nok motivert meg underveis. Jeg har lært veldig mye av dem. Spesielt Olivia, som er gammel, som er 5 år. Hun har mye kunnskap og utforme veldig på mye ting. Så det jeg vokser også i trua på deres tru, altså. Her. Hva synes du, Olivia, om å gå i kirka? Bra. Artig på søndagsskolen? Ja. Rita, du er engasjert i bønne- og lovsangskveldene. Ja. Hva betyr lovsangen for deg? Lovsangen er selve ropet fra hjertet til Jesus. Uten lovsangen så føler jeg at livet mitt ikke er fullkomment. Det betyr veldig mye for meg, lovsangen også. Jeg er veldig glad i å synge. Jeg har sunget hele livet mitt fra jeg var bittelita. Så sangen ligger veldig nært meg fra før av. Så har jeg skrevet en del lovsanger selv opp igjennom tida. En veldig flott måte å uttrykke den gleden jeg har å ha i Jesus hjertet mitt. Så at lovsangen din betyr utrolig mye for meg. Bønne- og lovsangskveldene, de opplever jeg som et stort bønnesvar på noen ting som jeg har kjent for flere år siden. At Gud tar til meg at han ønsket at vi skulle lovsynge mer i kirka. Så for en lang historie kort, så var det flere som opplevde det. Og så plutselig var vi i gang for litt over et år siden. Og hatt et møte i hver måned, der folk kommer og opplever sterke ting. Og
Jeg tror at det noe som folk lengter mer etter, og det å samle oss og lovpris Gud for den andre, det skal nok, synes jeg da, er helt naturlig å gjøre hvis du har et levende kristenliv. I 2003 hadde du en spesiell opplevelse på navnedagen din. Mm. Kan du fortelle litt om det? Ja, litt rart, eller? Ja, altså, du var da med noen venner opp med Nordmelandfossen ute i Osen. Ja. Og dere holdt på å bada nedover en stor foss der. Ja, det gjorde vi. Det var en så, flott sommerdag. Ja, en flott sommerdag. Ja. Du hadde kanskje en litt spesiell magefølelse på forhånd. Ja, det startet egentlig dagen før den hendelsen her, for jeg var la med venninne dagen før, den lørdagen, og så sier jeg til henne at det er noe som skal skje. Jeg vet ikke hva, men det er noe, et vendepunkt i livet mitt som skal skje. Og hun sier, ja, men det er jo flott det. Så søndagen der, så var vi på Gussenest, og jeg sang «Jeg er i Herrens hender» under Gussenest. Etter Gussenest så ble jeg med 5 venner til Osen fra bad, og da skjedde noe som... Det gikk rett så lenge dere var nedover ja. Fossen, men så fikk dere før dere at dere skulle klatre oppover. Ja, det var noen som følte at nei, vi klatrer litt oppover fossen da, og jeg orsket ikke å være igjen, så jeg ble med da. Ja. Og så kikket hun jo litt rundt, det er jo ganske høy den fossen her da, det går i flere etasjer. Og så skulle jeg prøve å komme over et stryk, litt sånn, det var en kulp, og så... hadde litt fossefall, og så skulle jeg prøve å komme over der. Men jeg feiltok, og plutselig så ble jeg dratt med strømmen ned. Og alt skjedde veldig fort. Vennene mine vant ikke å reagere i hele tatt. Einen snudde seg og prøvde å få tak i hånda mi. Men det skjedde veldig fort. Og før jeg visste ordet av det, så var jeg inne i hule under fossen. Det er veldig vanskelig å beskrive det hvis den ikke er der og ser fossen. Ja. Men plutselig så våknet jeg, og så restet meg opp, og så var jeg omkranset av vatten. Satt inne i hule som var 2/3 av vatten. Så der satt jeg da, innestengt. Så du får ikke ut før fossen nå, altså? Nei, det er veldig, veldig rart at jeg ikke gjorde det. Men du begynte å fære ut før, men plutselig ja. Så var du under fossen. Ja. Altså, inne i hullet under fossen. Det var akkurat sånn at jeg kraft puffet meg inne i fossen. Det var noen kanskje ikke lurer plassen å bade på. Alright. Men vi gjorde noe lær, da. Så skjedde noe. Så skjedde noe av det som har skjedd med Rita, at hun på et eller annet vis ble tatt av strømmen, og så datte han igjennom. Det verste er at jeg satt jo like etter meg, for jeg var vel så langt unna å få tak i ham med henne, og få tak i foten igjen. Jeg grep etter foten der. Så, men så fant vi ut det etterpå, da, at det kanskje ikke lurer til å få tak i ham, for hvis jeg hadde vært med ned igjennom en tillegg, så jeg landet oppa. Jeg har nok sannsynligvis kommet til å knuste en del mer enn jeg allerede var. Just, hvis man tenker over det, så er 3,5 meter det er ganske høyt, og det er rettende på stengrunn, altså, men man detter med overkroppen først, så det er ikke noe særlig fall, det er ikke artig. Det som er med innfossen der, det er at når vattnet kommer, sånn, så er det en liten sånn, hva man skal kalle det, en liten vegg da, av berg, som jeg har grevet ut, sånn at fossen går ned, og så går den en virvel tilbake igjen, inn mot den hule når Rita satt inn igjen. Så strømmen, hvis hun skulle ha svømt ut selv da,
til tross for at hun hadde ødelagt handledet sitt og, og fått en del andre skader. Så, så hadde jeg måttet ha svømt i skikkelig motstrøms. Og det, jeg vet ikke helt om det hadde gått det, så det var vel lurest at hun faktisk holdt seg ned og lot andre folk få ut. Ellers så kunne jeg ha vært en del ekstra skader, tror jeg nok. For når man tenker på det, så er det fryktelig mye kraft i vattnet, sant? Og man ser på fosser og strømmer og sånt, så er det fryktelig mye kraft det snakker om. Så å utfordre den kraften sånn helt uten videre, det er vel ikke det lureste man gjør. Ja, det er vel ikke. Så. Ja, og så ble du sett han inn i den hulen der. Mhm. Hvordan har du sett i det der kalde vattnet i 3,5 timer? Det var, først så var det veldig, veldig, jeg følte frykt. Jeg ble veldig redd. Jeg har klaustrofobi, så at man kan tenke seg selv å ha klaustrofobi og sette inn i en liten mørk hule, omringet av vatten og fylte opp med vatten. Så at det tok en liten stund før jeg fikk det å roe meg ned. Og fikk orientert meg om hva som egentlig har skjedd. Og, men den hula der ble en bønnehule, en låsangshule. Jeg satt inne i den hula og ba og sang til Jesus om at, at han måtte redde meg ut fra der. En sang som jeg var veldig glad i, som jeg kunne uten at det var nærmere deg min Gud. Og den ble en veldig, veldig sterk salme til meg. Da. Mm. I forkant, når vi holdt på å bade, så fikk jeg låne noen svømmebriller som tog en kamerat av meg. Jeg hadde ikke med meg svømmebriller selv. Og de svømmebrillene der ble veldig, veldig viktige for meg. Jeg oppdaget ikke før en stund etterpå at jeg faktisk hadde svømmebriller på meg og kunne se klart inni den hula, for det, det rann vatten over meg hele tiden. Og så tenkte jeg, jeg ser jo klart. Og da kjente jeg at, yes, jeg har svømmebriller på meg. Så det, de svømmebrillene er veldig viktige, og de har jeg den dag i dag. Som et minne. Som et minne, ja. Et sterkt minne, altså. Ja. Men for å få deg ut av hula der, så måtte vennene dine demme opp vattnet. Det var ikke en menneskelig demning over. Ja, de satt over der jeg satt meg ned da. Prøvde å demme opp for å dempe vattnet i fossen. Uten at det var så veldig stort hell. Og så kom sikkingen. Og prøvde å fyre ned en mann for å hente meg ut. Men han ble bare sløngt ut av... trøkket til den fossen som jeg ble trøkt inn til. Så det måtte jeg bare gi opp. I etterkant så, så har jeg truffet han redningsmann. Og han er en kristen mann. En fantastisk flott mann. Og han ble ledet av Gud og tok med seg et taug. Sånt heisetaug som de fira ned i hula de sto opp med og jeg hadde på meg den og så fira de meg opp da etter 3,5 timer. Mm. Og dermed så fikk Rita en stor plass i ditt hjerte også. Ja, hun gjorde jo det, det... Og deretter så for dere til Israel i lag. Hvorfor til Israel? Ja, hvorfor ikke, han har sagt. Vi, han Daniel Karlsen, han har møteserie på, i pinsemenigheten i Namsos. Og da annonserte han det at de skulle ha tur til Israel, da, og hvis det var noen som ville være med, så måtte de bare melde seg på. Og da tenkte jeg at det passet noe egentlig bra med bryllupsreis, så får vi noe. Mette oss noe på og varte noe på den turen da. Må man jo se hva vellykket det da. Og du fanger ikke på det? Nei, gjorde vi ikke.
Ikke ble vi sprengt I filla, og ikke opplevde vi noe annet huset heller, så det var veldig, veldig greit det. Og det er jo et veldig flott land å reise til, selv om man kanskje ser bort ifra det her åndelige og det som kanskje vi reiser for. For det er jo veldig mye historie I det området. Det er jo der hele sivilisasjonen vår kommer fra. Så bare det å gå I ruinene av romerske byer og sånne ting jo verdt turen. Sånn sett. Yeah.